Pandelik Julian Andrei er på Caritas infosenter for å få hjelp. Mă numesc Pandelic Iulian Andrei, sunt din România, județul Olt Scornicești. Sunt în vârstă de 28 de ani și sunt în Norvegia de aproximativ un an jumate. Han er en av 12.000 registrerte rumenere, som utgjør en liten del av den største samfunnsendringen i Norge på mange tiår. De over 200.000 ikke-nordiske arbeidsinnvandrerne, som har kommet siden 2004, gir store bidrag til norsk økonomi. Men blir de inkludert i den såkalte norske arbeidslivsmodellen? Arbeidsinnvandrere er overrepresentert i dødsulykker i arbeidslivet. De er sjeldnere med i fagforeningen, har oftere midlertidige stillinger og dårligere lønnsvilkår, og de jobber lange dager. Det er stor forskjell på hvilke bransjer majoritet- og minoritetsbefolkningen jobber i. Den etniske minoritet og majoritet utfører forskjellige oppgaver og har forskjellige posisjoner i det norske arbeidsmarkedet. Det er få med minoritetsbakgrunn som har topposisjoner. Og i tillegg så er det sånn at i noen yrker og bransjer så er det en stor andel med minoritetsbakgrunn som jobber. Som for eksempel på hotellene, i kollektivtransporten og i renhold. I debatten om integrering hører vi ofte om innvandrernes manglende kompetanse og språk. Spanske Francisca Lozano drev en populær restaurant med mange ansatte før krisa rammet hjemlandet. I Norge fikk hun til slutt arbeid i en kantine. Nå er hun på jobbjakt igjen. Para entrar a hacer práctica en Fretex. Vamos a ver si lo conseguimos. Et segregert arbeidsmarked kan ikke bare forklares med innvandreres mangel på kompetanse, språkferdigheter eller feil nettverk. Det handler også om arbeidsgiveres holdninger og valg. Vi vet at i noen segmenter av arbeidsmarkedet, for eksempel der man krever høy utdanning, så er det slik at en hijab, et fremmedklingende navn eller til og med brun hud kan oppfattes som for risikofylt for arbeidsgivere. Andrei får ikke fast jobb. Da oppdragene gjennom bemanningsbransjen tørket inn, ba de ham opprette enkeltmannsforetak. Și acum tot la fel stau pentru că nu reușesc să îmi continui activitatea în domeniu datorită faptului că nu am cont bancar. I lavlønnsyrker så ser vi ofte en annen type logikk. Her blir det å ha innvandret eller etnisitet, det blir et pluss eller et slags bonus. Det betyr at når arbeidsgivere ser etter folk, så er det ofte den riktige holdningen, det å være føyelig eller arbeidsom, som verdsettes snarere enn kompetanse. Mens nordmenn har lang tradisjon for å gå til fagbevegelsen med problemer i arbeidslivet, befinner disse arbeiderne seg her, hos den katolske kirkens hjelpeorganisasjon Caritas. Med knappe 3 stillinger og 15-20 frivillige, tar de imot over 6.000 personer på infosenteret i løpet av et år. Aquí llegué, o sea, Caritas llegué, pues, nada más bajarme del avión, prácticamente. Når folk kommer til oss, så spør de om alt mellom himmel og jord. Det kan være fra hvordan å åpne en bankkonto, hjelp til å søke en jobb, til å skrive en CV, eller det kan være alvorlige hendelser knyttet til skade på arbeidsmarkedet. Med tøffere økonomiske tider ser Caritas at det er de som er allerede dårligst stilt som får det vanskeligere. Altså, i møte med våre europeiske søsterorganisasjoner så ser vi ofte at har vi sett det lenge, at det er arbeidsinnvandrere og innvandrere som gjerne stiller svakest på arbeidsmarkedet. Og det er noe vi nå også ser i Norge. Når tidene blir tøffere, så er det gjerne innvandrerne som rammer hardest. En stor andel av de flere hundre tusen arbeidsinnvandrerne som nå bygger landet, ser ut til å havne utenfor den såkalte norske modellen. Ifølge samfunnsforsker Julia Oropabo handler ikke plasseringen nederst på stigen bare om innvandrernes faglige kompetanse, men også om en sårbarhet som noen arbeidsgivere vet å utnytte. De amerikanske studiene viser at de som var nyankomne til USA, jo ferskere innvandrerne var, jo bedre var det. Og det betyr at selv innvandrere med lang botid ble valgt bort. Det var ikke bare majoritetsbefolkningen, men man så for seg at de som var ferske og nyankomne, de trodde på den amerikanske drømmen og ville jobbe hardt uten
gode vilkår, uten høy lønn, og har rett og slett en mer sårbar posisjon. Da. Det er også en måte å se på.